Oh, Paul. Det er nok av til første runde. Det blir lett, kort lett. Stopp! Er du nervøs? Ren fin boksing, gutta. Hva Norges beste skiskytter gjør i ringen med Norges beste bokser? Et slags svar. Får vi om vi spoler teipen litt tilbake? Kan du ta opp til lillefingeren? Emil Hegle Svensen fikk grundig bank av franske Martin Fourcade i årets verdenscup. Det ser ut som jeg var inn til neste år med å slå han. Jeg har aldri boksa for hele mitt liv. Og for kanskje å kunne slå bedre fra seg neste gang, har han i anledning NM alliert seg med Andreas Evensen. En usedvanlig slagkraftig treningspartner. Faen, vi girer her. Yeah! Som en jævla bisse, da! Jeg har skutt så dårlig i år, så tenkte jeg, nå skal jeg faen meg bare knuse det jævla... Jeg tenkte det var børsa mi som hang der, så jeg skulle bare knekke den jævla børsa, tenkte jeg. Som bokser har Emil mer enn nok med å stå på bena i kamp mot seg selv. Herregud! Men det stopper ham altså ikke. Får jeg belte deg, eller hvis det er? Fra å møte sin jevngamle medtrønder i ringen. Ja da, da er vi spente. Treffer høy første. Midt i. Treffer høy. Nei. Nei, gå på opp venstre. Og midt i. Åh, dette er sterkt. Det traff det jævlig bra. Det er ganske lang tid her, Emil, nå. Ja. Det var voldsomt også, det. Ja. Er det nok? Ja, det er nok for hver, men. Det er ingen annen utgjengelig enn du har gjort. En lett smørbanket skiskytter kommer fra det med tenna og æren i behold. Takk for versene. Takk for versene. Jævlig bra. Veldig bra, jeg tar gjerne litt blod. Og blod på tann til fortsettelsen. Fikk våkna av vildre litt igjen til neste sesong, så skal jeg gå på en ny knallhard treningssesong snart. Og det er bra å ha med seg sånne ting.